Da skal vi i gang med Excel, og vi begynner veldig basic. Vi skal se på hvordan vi åpner Excel, endrer språk og lagrer på rett plass, spesielt på eksternt skrivebord. På Windows så kan dere enten gå på startmenyen nede i hjørnet der og finne Excel oppi her. Eller de kan søke på Excel og åpne der, eller hvor enn dere har lagt den snarveien her. Her ser dere at språket er på engelsk, og det kan være lurt å endre på. Da går vi på Options helt nederst til venstre. Tror du det? Der ja. Languages. Og så trykker vi på Norsk. Og settes Preferred på begge de plassene der. Og får beskjed om at vi må reset programmet for at det går i orden. Så når vi lukker Excel og åpner det igjen, så vil språket være endret. Da har vi åpnet Excel igjen, og som det skjer så er det nå vårt på norsk. Samme fremgangsmåte kan du også gjøre på eksternt skrivebord hvis det er på engelsk her. Da åpner vi en tom arbeidsbok, og før de begynner så kan det være lurt å lagre. Første gang så kan det gjøres på flere måter. Enten på fil og lagre som, og bla gjennom og velg en plass du vil ha det på. Du kan for eksempel lage en ny mappe, da kaller vi den test for nå. Så velger du navnet på dokumentet, sånn, og da står det navnet og lagret opp på toppen der. Hvis jeg skriver noe inn i første celle her nå, så forsvinner lagret. Og da kan du enten gå på fil og lagre, så kommer det tilbake. Eller du kan trykke på diskett-ikonet oppe i hjørnet der. Eller vi kan trykke Ctrl-S. Da er vi over på eksternt skrivebord. Og lagringen her har en litt annen fremgangsmåte. Vi begynner fortsatt med fil og lagre som. Her står det da Save As, for jeg har ikke endret språket her ennå. Det viktigste her er at på eksternt skrivebord så har dere en egen disk som heter M. Og når du er inn på M, så vil alltid lagres være på alle skolens PC-er. Da lager vi igjen dokumentet som test. Og så er det bare å gjøre fortsatt på samme måte som om de er på egen PC.